Det er bare det. Ja, da er ikke noe problem, vet du. Ja, da var jeg tilbake. Velkommen til første episode av Brettspill med meg, Takras. I dag skal vi snakke om Vikings. Skal vi se hva som er inne i eska. Veldig flott illustrasjon på forsiden med vikinger som smiler. Det indikerer jo at det ikke handler om strid, men heller om utforsking. Så har vi et regelhefte på 8 sider med et ekstra regelhefte. Vi har 4 brett for hver spiller. Og så er det selvsagt selve brettet med en skive som skal brukes senere i spillet. I eska finner vi også rom for veldig mange brikker. Dette ligner litt om kanskje Carcassonne, hvor vi skal bygge landskap da, ut fra brikker vi trekker ut. Og det er penger, det er små handouts, hvem sin spiller der som sin tur, startspiller, og selvfølgelig spillebrikker. Jeg skal finne en pose fullt av små vikingfigurer. Dette er altså ikke spillebrikkene, men dette er ressurser som brukes i spillet senere. Ja, dette er eksempel på et startbrett med de avanserte reglene. Nå er det 1 spiller som står her. Den er representert med den hvite brikken. Og så har vi selvfølgelig spillerbrettet og startbrikkene sine. Dette er pengene. I dette tilfellet har de begynt med 25 gull hver. Da går runden sånn at startspiller, skal vi se. Denne fantastiske brikken her, den går til startspiller. Startspilleren kan da velge ut fra hvilken av disse settene han skal kjøpe. Hvert sett det er en landebrikke, eller skip, og en vikingfigur. De forskjellige figurene de har forskjellige egenskaper. De blå, det er så fiskere, de lager mat. De gule, de er gullsmeder, og da får du altså inntekt. De grønne, det er speidere, de gir bare poeng. De røde, det er adelsmenn, de gir mer poeng. De svarte, det er selve vikingene, og de kan brukes senere til å beseire pirater. Eller det vil si motstridernes vikingskip. Disse vikingskipene, det er fiendtlige skip. Til slutt har vi de grå. Ja, de kan brukes senere til å frakte vikinger til riktig øy. Ja, la oss si nå at denne spilleren her, han har valgt å starte med sin startbrikke på vikingplassen. Han kan da kjøpe alle disse, bortsett fra den som koster 0. Fordi han har penger, og det er flere andre blå å velge blant. Men, la oss si nå, jeg ønsker å utvide denne øya her. Kjøper denne til 1 gull. Da veksler vi den, sånn. Da er det en ny utfordring. Som i Carcassonne så må en brikke legges inntil en annen brikke som passer i kant til kant. Denne brikken her, den kan ikke legges der, for da vil øya motstride mot sjøen. Og den kan legges der. Da vil den passe inn til den eksisterende landbiten. Men da kan jeg ikke plassere den blå, fordi hver rad representerer hvor det er lov til å sette de forskjellige fargene. Jeg kan sette den blå på den nederste raden, men der er det ingen øy. Ergo, da må jeg bare vente med den senere. Nå skal vi finne nytt land, kjære vikinger. Dette er ikke en jobb for en vanlig person. Dette må en ekte vikingblod til. Og se, sannelig, der ser vi et land. Ja, det kommer nærmere. Kan det være gull på landet? La oss se. Ja, det var gull. Sannelig, vi er heldige. La oss kjøre videre og oppdage flere øyer. La oss si at det er siste runde. Nå er det lagt ut brikkene for siste runde. De er lagt ut fra 0 til 11. Og det er trukket 13 vikinger.
som da skal deles ut på disse 12 plassene. Ja, det er 13 vikinger, og det er 12 plasser. For å bestemme hvem det er som skal gå ut av disse 13, så skal vi da ta en auksjonsrunde rundt bordet, og vi byr da pengene våre for å se hvem som skal være startspiller denne runden. Jeg ser for eksempel da at Saulus, han trenger da en båtsmann for å få sine folk ned på veiene sine. Og da er det veldig gunstig for meg å bli kvitt den. Og jeg vil gjerne ha disse andre figurene, for jeg mangler blant annet mat, har jeg ingenting. Og det trenger man på slutten av spillet. Så da velger jeg å si, ja, jeg byr 5, så skal jeg begynne en runde her. Nei, jeg byr 6, sier Saulus. Og så sier Hollander, ja, nei, pass. Og da må jeg slå 6, og da sier jeg, ja, men da sier jeg 10. Da byr jeg 10 penger. Slå den du. Og ja, jeg passer, sier han. Og da betaler jeg 10 gull til banken, vekk med de. Og så kan jeg velge hvilken viking som skal ut og spille. Da tar jeg en grå. Han blir skikkelig lei seg, og da kan jeg begynne å plassere disse ut. Jeg vet at han også trenger vikinger, og det trenger jeg selv. Men det er 2 vikinger, og jeg må velge en av de. Her er det midtøyer, og jeg kan ikke plassere en midtøyer her noe sted. Så det er veldig ugunstig for meg å plassere en viking der, så jeg må satse på at det kommer på en starthalvdel. Så da begynner jeg med de gule. Setter de gule fra 0-punktet. Kommer med Saulus da, og så tar han, ja, han trenger vikingene, så han setter de der. Vekk med de. Neste mann tar da de blå. Og da er det bare de grønne igjen. Siden jeg er startspiller, så kan jeg velge først fra brettet. Som sagt så trengte jeg blå folk, jeg trengte også vikinger. Hvis jeg da... Ja, hva kan vi gjøre da? La oss ta en... Jeg har 6 gull, 6 penger. Jeg kjøper den til 6. Og da kan jeg plassere den for eksempel her. Ja, nå skal disse legges ned, sånn. Og da har jeg mat. Da går turen videre til Saulus. Saulus, han har veldig lyst på disse vikingene, så han tar den vikingen. Fremdeles er det masse spillere igjen, og pengene har ikke endret verdi. Johan, han er fattig, han har 0 kroner, så han kan ta den som er gratis. Det gjør han. Da blir alt litt billigere. Jeg har heller ikke noe penger, så jeg kan ta den som er gratis. Så plasserer jeg den et sted. For eksempel der. Den gir penger senere. Da snur vi hjulet igjen. Saulus kjøper den til 1. Ingenting skjer med hjulet. Og da tar Johan den siste. Upsi daisy. Å, en viking, den tar jeg. Får ikke lagt den ut på et spesielt sted, jeg kan sette den der. Eller jeg kan gå til en annen sted og så sette vikingen opp i høyre igjen. Oi. Da går vi videre, og Saulus, han ser at jeg trenger mat, men han gjør ikke det, men allikevel, han kjøper den til 2. En startøy som jeg trenger så sårt. Vekk med den. Johan ser også at jeg trenger mat, så han tar den. Søren her. Da får jeg en midtøy, og ja, jeg får ta den midtøya. Sånn. Setter vi den der, og en viking. Da har vi en fisker. Snuhjulet. Og da sier Saulus, jeg kjøper den dyreste. Nå koster den dyreste 1 penger, for nå har jeg hjulet snudd rundt. Og ved å kjøpe den dyreste på brettet, så kan du fritt velge blant disse bonuskortene. Og det kan være gunstig på mange måter. Du får ekstra poeng, ekstra penger. Eller du kan få en ekstra båtsmann. Og det gir mye poeng på slutten av spillet. Så, da er det bare Johan igjen, til 0. Han får ikke noe kort. Fordi den 0, det er ikke dyrt, det er gratis. Da er runden over, og vi er telling. Så hva har vi lært for noe? Jo, jeg kan trygt anbefale Vikings. Det engasjerer alle spillerne. Du får hele tiden et fast tempo i spillet, for det skjer mye rundt brettet. Altså mye interaksjon på brettet og mellom de andre spillerne. Og det at den som er fattigst ikke trenger å lide for det, det synes jeg er et veldig vesentlig poeng, for da slipper du å henge etter ved å være fattig.
spill som du blir straffet for å ikke ha penger, da sitter du liksom igjen og sier pass for hver runde, og du får ikke gjort noe. I Vikings så får du likevel utført det du vil. Så jeg vil sterkt anbefale at du skaffer deg Vikings, og later som det er viking. Jeg skulle gjerne hatt en vikinghjelm på meg, men det har jeg ikke. Jeg har en fakkel, og den er tom, så jeg får ikke tent den heller. Men jeg har i hvert fall vikingspillet, og jeg skal spille det gang på gang. Dun, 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 dun. Her kommer vi for å plyndre deg. Ditt gull er vårt gull. Nå har vi sannelig blitt rike på ingenting. Prøver du sannelig å ta vikinglandet vårt? Dette skal vi ikke ha. Vi setter på kriger vår og bekjemper deg og beholder gullet for oss selv. Å nei, la oss løpe vekk. Ja, det var alt for denne gang. Jeg håper det blir en fast ting dette her, at jeg kan snakke litt om brettspill. Og hvis du har noe spesielt som du har lyst til å ha en videoomtale om, eller kommentarer, så gjerne legg tilbake kommentarer i kommentarfeltet på bloggen vår. Så frem til neste gang, så er det bare en god brann. Away!